skjer da, folkens? Velkommen til en ny video på kanalen, og i dagens video har vi en tierlist. Og denne tierlisten her er alle FIFA-ene, eller ikke alle FIFA-ene. FIFA 2004, helt opp til EA FC 24, altså 20 år med FIFA-titler. Som alltid, hvis du liker dette innholdet her, gjerne lik og abonner på kanalen. Jeg hadde satt utrolig stor pris på det. De ulike tierene vi har er søppel, altså the bottom of the barrel, det er det verste du kunne spille. Så har vi dårlig, det her var krise. Vi har OK, det var liksom helt OK å spille noen ganger. Så har vi bra, det var ikke så ille. Fantastisk, da kunne jeg kose meg med det spillet her. Og jeg, der er det reservert for kanskje to titler. Dette kunne jeg spille i timesvis hver dag, null problem. Det er de ulike tierlistene vi har. Det er i så fall de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ulike tierlistene vi har. Så de tre øverste, veldig positive. De tre på bunnen er relativt negative, selv om OK kan være liksom... Det er ganske nøytralt. Vi kan vel starte på bunnen med FIFA 2004. Og her er faktisk en jævlig funny storytime. Fordi jeg fikk FIFA 2004 når jeg var sånn 9 eller 10 år gammel. Så jeg hang sånn 6 år etter. Det er synssykt forresten. Jeg hadde hatt denne FIFA-titlen her i et par måneder. Men så kom bursdagen til en av kompisene mine opp. Og på denne tiden her så fikk jeg egentlig ikke lov til å kjøpe masse gaver og diverse ting til kompisene mine. Så det jeg gjorde var at jeg fikk egentlig ikke lov til dette her heller. Men jeg tok FIFA 2004 og ga det som en gave til en av kompisene mine. Det verste med det hele, ikke at jeg hang etter 6 år med å gi dette spillet her, var at når han skulle prøve å spille det foran alle sammen på bursdagen sin, så fungerte ikke spillet. Enorm L. Og jeg ble, når jeg ser tilbake på det, jeg vet ikke om jeg er flau eller synes det er morsomt. Kanskje en mix. Siden dette var min aller første FIFA-titel som jeg kan huske å spille, så må dette få en sånn, det må få fantastisk. For jeg husker, selv om jeg ikke hadde den online eller noe lignende, så spilte jeg dritmye. Så jeg koser meg med dette, så vidt jeg kan huske. Så må vi selvfølgelig over til neste FIFA-titel. Dette er 2005. Denne her husker jeg ikke like mye. Men siden jeg ikke husker det så mye, så kan det ikke være bra. Men det kan heller ikke være dårlig, for jeg husker ikke noe negativt om dette spillet her. Jeg vet hva, jeg putter det på OK, siden jeg har ikke noen negative ting å assosiere dette spillet med. Og forresten, disse coverene her er fire. 2004-coveret var klasse. Da går vi over til FIFA 2006. Dette husker jeg, fordi jeg fikk det på Xbox 360. Fire-spill. Dette var kanskje den første FIFA-en jeg grindet skikkelig ut, eller... Første, vi har bare gått gjennom tre titler. Dette coveret her var fire. Jeg husker jeg dro og spilte masse inne på det der arenaen. Og bare tullet masse med Ronaldinho. Så det her må også være fantastisk. Jeg husker at gameplay var dritbra. Da er vi over til FIFA 2007. Hvor er du da? Hvor er 2007? Sånn, nå har jeg fikset det problemet der. Nå har jeg FIFA 2007 også her. Og det spillet her, hva husker jeg av dette spillet her? Der også hadde jeg på Xbox 360. Eller kanskje jeg har mixet, fordi begge har Ronaldinho og Wayne Rooney på coveret. Samme det. Jeg putter begge to på fantastisk. Hvis jeg sliter såpass mye med å huske hvilke av dem jeg spilte mest, så må begge to ha vært fantastiske, fordi jeg husker bare fantastiske tider fra disse to spillene her. Jeg er fornøyd. Kanskje jeg revurderer senere, men i alle fall, jeg er fornøyd med dette. Så skal vi over til FIFA 2008. Dette er enda et med Ronaldinho og Wayne Rooney. Var det det her jeg spilte? Hvis jeg ikke husker alle titlene, beklager, men dette er nesten 20 år siden. Eller 18 år siden. 18, sier jeg. 16 år siden. Jeg kan ikke matte. Dette er kanskje det her jeg ikke husker så bra. Så her også putter jeg FIFA 2008 på OK. Skal vi gå videre? Det kommer til å bli et par dårlige. Det er det ikke noe tvil om. Så skal vi over til FIFA 2009. Dette husker jeg ikke en dritt av. Jeg tror ikke jeg husker en dritt av dette spillet her. Det er sykt. Vi har 1, 2, 3, 4 coveret med Ronaldinho og Wayne Rooney. Damn. Prime time. Det var prime time, altså. Var ikke dette også det første året med Ultimate Team? Jeg spilte ikke Ultimate Team på den tiden her, forresten. Jeg putter dette også på OK. For jeg klarer ikke å huske akkurat den titelen her. Men uansett, da skal vi over til 2010-tallet. Nei, 2010 er han. Den tiden der. Vi skal over der. FIFA 2010. Dette husker jeg litt. Jeg husker litt av dette her. Men jeg husker at jeg var dritdårlig på det spillet her, så jeg har egentlig ikke så gode assosiasjoner med det spillet her. Lowkey, jeg putter det dårlig fordi jeg var dårlig. Dette var de tiden jeg var ass on a stick, skjønner dere? I got smoked. 10 out of 10 times. Skal vi over til FIFA 2011. Dette husker jeg også ganske godt. Her var den tiden jeg begynte å bli litt bedre. Jeg tappte ikke hver kamp. Så her, vet du hva, jeg putter det på bra, jeg. Da hadde jeg liksom, jeg hadde gode tider, jeg koste meg litt mer. Var ikke den tiden her, jeg husker ikke hvilket lag som var overpowered. Og du kunne, det var her liksom XI... World 11 og Classic 11 startet, var det ikke? Enten 2010 eller 2011. Noe et av de der i hvert fall. Jeg håper ikke jeg sier feil nå. Jeg burde søke det opp. Jeg stoler på meg selv. Så skal jeg over til FIFA 2012. Dette er den FIFA-en de fleste startet å game sånn skikkelig på. Men ikke for meg. Jeg var fortsatt litt for tidlig. Her startet jeg å spille litt Ultimate Team, det husker jeg. Men jeg forstod ikke en dritt som de fleste sikkert ikke gjorde heller. Og jeg ble smoked hver eneste kamp. Jeg hadde masse spillere i random posisjoner. Men det var en begynnende forståelse. En begynnelse på noe veldig bra. Jeg var shit. Skjønte meg ikke på Ultimate Team. Selv om det var en goated era.
være hot take, altså. Det kan være hot take. Hot take. Fordi jeg var shit, hot take. Kommer min favorittitel. Dette er det året jeg gamet nest mest, kanskje. Eller mest uten tvil. Dette er første FIFA. Jeg bikket over 1000 kamper. 1000 kamper. Jeg aner ikke hvor mange ganger. Jeg gikk fra 50 div til 10... Nei, fra 50 div til 1. div. Lagde en ny bruker, sånn at jeg kunne trade over alle spillerne mine. Få masse coins, og så starte prosessen på nytt, på nytt, på nytt. For jeg kunne ikke trade. Jeg skjønte ikke hvordan man skulle trade. Så det her var den letteste måneden. I retrospekt så var det ikke den letteste måneden, men... FIFA 13 selvfølgelig. Goated times. Fy fader, jeg husker de tiden her. Brasilvers. Å faen, jeg husker Kelvin. Wallison. Jusile, fader, for en tid, og Aguero. Jeg hadde et crazy lag. Og det her var den tiden også med den der, med Bundesliga, Sweat Squads. Det her var den tiden når vi hadde den boka med Pro Clubs, og vi kunne få bragder, og du ikke ble hemmet av, du kunne bli så god som bare det. Det var helt sykt. High key, jeg synes det var mye bedre enn det vi har nå. At du hadde mange utfordringer du måtte prøve å gjøre. Den får geitestatus av meg. Så skal vi over til FIFA 14. Det her synes jeg var, jeg spilte det nesten ikke en dritt. Var ikke det her den tiden med alle bare la inn, og Mandzukic var et av de beste FIFA-kortene, og... Nei. FIFA 14, det her var det spillet jeg spilte kanskje minst de siste 10 årene. Nei, de siste 14 årene, eller 13 årene, det er det spillet jeg har spilt minst av alle de andre FIFA-ene. For de andre FIFA-ene som kommer opp, har jeg svettet. FIFA 15 også, det synes jeg også var ganske mitt. Det her spilte jeg litt mer, men... Nei, jeg var ikke fornøyd med det her, ass. Jeg var ikke fornøyd med FIFA 15, ass. Det var fortsatt den tiden her, Messi var ikke så god, Ronaldo var... Det var fortsatt FIFAs beste spiller. Gareth Bale var fortsatt brennheit. Hvilke andre spillere hadde vi? Det var fortsatt sånn... var det fortsatt den tiden her med høye angrepsspillere? Det her, jeg sliter med å huske tilbake til FIFA 15, altså. Men jeg kan ikke ha satt så høyt opp, siden jeg bare husker negative ting om det. De to FIFA'ene back-to-back, de var ass back-to-back. Men FIFA 14 var desidert et av de verste vi har hatt noensinne. Så skal vi til neste. Da skal vi over til FIFA 16. Det spillet her likte jeg. Det var da de introduserte... hva var det der? Det der no-touch dribbling eller sånt. Antoine Griezmann var det året Antoine Griezmann var crap. Fy fader. Det likte jeg faktisk. Jeg likte det her, altså. Og de introduserte draft på den FIFA'en her. Selv om jeg egentlig hater draft, men det var fortsatt gøy at de dro med, eller startet med noe lignende. Så vet du hva? Jeg synes det her året var ganske bra, jeg synes det var ganske bra, altså. Det neste spillet, FIFA 17, FIFA Team of the Year og Player of the Month og de greiene her, Team of the Season og League SBCs. Nei, hva heter det? SBCs. League SBCs! Dette var det året med Suarez og... dette var Goated Year. Det Jungmin Son-kortet på Ultimate Team. Goated Times. Skal jeg putte det på geit? Jeg vurderer veldig å putte det på geit, da. Fordi jeg svetta det her. Og dette var introduksjonen til FUTCHAMPS, var det ikke? Jeg putter det på geit. Jeg grindet det spillet der som en gærning. Dette var det første året jeg synes jeg var god. Sånn oppriktig, jeg synes jeg var god. Så skal vi over til FIFA 18. Selvsagt var det ikke noe FIFA 18 her, fordi coveret var jo Ronaldo. Et for øvrig fire cover. De fleste av de coverene her er dritfire, egentlig. Jeg likte de oldschool coverene der det var sånn litt sånn hvitt i bakgrunnen og en stadion i bakgrunnen. Nå synes jeg de har blitt litt sånn, de er fortsatt ganske fire. Det med Eden Hazard er jo krem de la krem. Men uansett, FIFA 18, hva husker jeg fra det året her? Det året her var det her året jeg ikke likte så mye. Jeg husker ikke så mye fra det året her. Og det sier vi litt, egentlig. Var det her året vi hadde Festival of Fun? Det her var året med World Cup. Jeg spilte ikke så mye World Cup. Det her de startet med mange ulike nye promoer, var det ikke? Jeg har ikke noen negative tanker, eller jeg får ikke noen negative assosiasjoner med sånn en gang. Så jeg vet hva, jeg putter det på bra, World Cup setter opp til en bra. World Cup-modusen setter opp til en bra. For det var ganske fett, om jeg skal være ærlig. At du kunne få masse pakker av å bare spille. Nå skal vi over til FIFA 19. Dette var det året... Jeg må gjøre kjapp research. Jeg husker ikke det året. Jeg husker denne FIFA'en her. Den metaen her... Nei, det her er søppel. Dette var det året folk startet å putte bekker som midtstoppere. Nei, æsj. Det er en for mye. Ei. Bruke bekker som... dette var året med Kleiber, var det ikke? La meg søke det opp. Nei, det var det ikke. Det var ikke det året med Kleiber. Hæ? Hva skjedde på FIFA 19 da? Dette var siste året med Red Champs Award. Jeg har mikset årene. Første tankene mine er at det var ikke så fire. Jeg putter det på dårlig. Det er vanskelig å huske tilbake såpass langt tilbake. Jeg burde egentlig ha spilt de en gang til for å forsikre meg over at jeg putter de i riktig posisjon. Men jeg har ikke muligheten til å spille noen av de spillene her igjen, for å være ærlig. Skal vi over til FIFA 20? Dette husker jeg fordi jeg grindet det som en gærning. Dette var første FIFA'en jeg startet å streame på. Bare fordi det startet fikk meg på streaming-grinden og sånn. For øvrig, følg meg på twitch.tv/mikalavis. Jeg streamer der et par ganger. Så på grunn av det, vet du hva? Jeg putter det på en fantastisk. Skal vi på FIFA 21? Dette var året. I stedet når jeg snakket om Kleiber. Dette var året med Bekke som midtstoppere. Dette F-tier.
S, eller søppel vil jeg si, ikke F-tier engang. Det var forferdelige tider, altså. Og så skal vi til FIFA 22. Jeg tipper nok det her er FIFA 22. FIFA 22. Lagde jeg på det her? Vent, jeg må huske det her en gang. Jeg husker ingenting fra FIFA 22, og det er synssykt, for det er bare 2 år siden. Hvordan husker jeg ingenting fra FIFA 22? Wow, hukommelsen min hjelper meg ikke noe, ass. Fy fader. Men jeg husker at det var ikke så ille. Det var OK, liksom. Siden jeg ikke husker så mye fra det her. Men det her var det første året vi introduserte Put Hero. Var det her året med sånne der syke Rabonnar? Nei, ikke Rabonnar. Hva heter det der? First Time Crosses. Nei, hva heter det? Hva heter den jævla finta alle sammen pleide å gjøre? Tornado innleggene. Eller Bolassi Flick innleggene. Var det året her? Jeg husker ikke en dritt fra... Hvordan klarer jeg ikke å huske en FIFA for 2 år siden? Det er synssykt. Vi skal over til FIFA 23. Det spillet her, det synes jeg var ganske bra, ass. Jeg synes det var ganske bra, men det var ikke favorittitteren min. Jeg synes egentlig det fikk utrolig mye hate når det egentlig var en ganske bra titter. Kunne jeg ha spilt igjen? Vet du hva? Jeg tror faktisk jeg kunne ha spilt igjen, ass. Selv om jeg ikke var... Eller vet du hva? Var det den beste? Var det året jeg var best på FIFA? Nei, det var ikke FIFA. 17 var det året jeg var best på FIFA. Og det her, de hadde jo masse... De hadde mange promoer hele tiden. Du har mange utrolig gode spillere man kunne bruke. Nå tenker jeg bare på Ultimate Team. Pro Clubs var dritlettis. FIFA 21, jeg blengte. Ta den opp et tag. Nei, det hadde jo Becker. Vet du hva? Jeg setter det her på... fantastisk. Bra. Pro Clubs, så mye tid er den her en fantastisk. Og så har vi selvfølgelig årets installasjon av FIFA. Altså FC 24. Vet du hva? Jeg synes folk gir det her mye mer hat enn det de fortjener. Er det min favorittitel? Nei. Er den bedre enn det de fleste gir en cred? Ja. Kunne jeg ha spilt det her? Vet du hva? Jeg kan faktisk spille det her. For å nyte. Liksom, bare kose meg og gjøre det som en hobby og sånn. Er det helt oppå fantastisk det også? Det vet jeg egentlig ikke. Men nå har de introdusert Evolutions. Og det liker jeg egentlig. Men da kan jeg ikke ha 2 stykk. Jo, jeg kan ha 2 stykk på fantastisk. Jeg putter det her også på fantastisk. Sånn ser tierlisten min ut. Det kan hende hvis jeg hadde faktisk giddet å gjøre masse research og husket hvordan alle titlene var, så hadde det her sett annerledes ut. Men ut fra alt jeg kan huske og fra toppen av det mitt, så er det her sånn jeg hadde rangert de ulike FIFA-ene, eller FC 24 også. På toppen, altså jeg, så har vi FIFA 13 og FIFA 17, og de var så... FIFA 13 var det aller første året jeg virkelig satt meg inn og grindet. Jeg kunne alle fintene på den FIFA-en her, alle. Nå kan jeg sikkert halvparten. På fantastisk så har vi FIFA 2004, 2006, 07, FIFA 20, FIFA 23 og EAFC 24. På bra så har jeg FIFA 11, FIFA 16 og FIFA 18. Ikke dumt egentlig. Jeg kunne kanskje rokert om noen av de her og de over, men det får gå. På OK så har jeg FIFA 2005, vi har FIFA 2008, 09 og FIFA, hva er det her, 22. Jeg antar det her er FIFA 22, siden det ikke står noe på den. Og dårlig så har jeg FIFA 2010, FIFA 15 og FIFA 19 på søppel. Vet du hva? Jeg var litt streng med FIFA 12, ass. Jeg var litt streng. Bare fordi jeg var dritt, betyr ikke at spillet var dritt. Jeg putter det på OK, ja. På søppel så har jeg FIFA 14 og FIFA 21. Det er min tier list. Lik og abonner på kanalen hvis du liker dette innholdet her. Også, selvfølgelig, fortell meg hvordan deres tier list hadde sett ut i kommentarfeltet.